Men det har jo vært premiere på en annen TV-serie, nemlig The River, eller Elven som det heter, ja. Med våre alles favoritt Thomas Hayes from Shame. Se på det der. Straks skal liksom flere tusenvis av folk som elsker deg, hylle deg, følge deg på Instagram, ha sett deg i Skam, se deg i Elven. Hvor nervøs er du? Jeg er ikke så veldig nervøs. Ah, er du ikke? Så jeg har ikke tenkt på det, faktisk. Så kanskje jeg blir litt mer nervøs utover kvelden når du nevner det på den måten her. Velkommen til etterretningen, Viltagen. Jeg skal hilse fra far. Hvordan føler man seg når du kommer inn der, så har du liksom gjort en superkarriere, er liksom hele Norges kjekka, spilt liksom det som folk kaller det tidenes mest geniale serie. Hadde du liksom, følte du sånne store forventninger til deg selv? Jeg følte ikke så veldig mye store forventninger til meg selv, egentlig. Det er bra. Jeg fokuserte egentlig på at jeg skulle komme opp dit, lære og gjøre det beste jeg kunne. Og jeg følte at jeg fikk det til. Så det gjenstår egentlig bare å se hva som kommer på skjermen, om det er en totalt skandale, eller det, altså det jeg har gjort da, eller om det er bra. Du er ganske ung for etterretningsbataljonen. Vet ikke hvorfor jeg har vunnet der. Litt lodd i livet å spille mystiske menn. Ja. Hva er planene dine fremover? Fortsette med styrspill, og egentlig prøve å lære så mye som mulig for hver dag som går. Skal du søke teaterhøyskole? Vi får se på det. Det er litt sånn i tankegangen nå. Men vi ser om prosjektene også, så tar vi det derfra. Har du blitt spurt om farmen kjendis? Jeg har ikke blitt spurt om. Har du ikke blitt spurt? Nei, jeg har ikke det. Men jeg har blitt spurt om skal vi danse. Hva har du sagt da? Jeg sa nei. Sa du nei? Ja, jeg vil heller drive med skuespill akkurat nå, så kanskje vi får se om noen år. Da om 30 år så kan du være med skal vi danse. 30 år så kan jeg bli for skal vi danse. Det var Thomas Hayes. Herregud, han var så søt. Jeg vet, jeg fikk lyst til å klemme han. Jeg bare gjorde mitt beste, og det er det jeg skulle. Åh, ble så glad når han kom, så kom han så klemt og koset. Jeg tenkte, jeg så, åh, han er en koser. Han er en koser. Du, det har jo fått anmeldelse av denne serien. Ikke nødvendigvis, men han har fått gode skussmål, og det synes jeg er veldig hyggelig. Ja, men det synes jeg er hyggelig, for ja. Han er jo nybegynner, vi må ikke glemme det. Han har jo ikke år med erfaring, han. Altså, han men han, du ser jo på rollen hans at han spiller litt sånn samme William-aktig, litt sånn ja. Slei, mystisk type som ikke sier så mye. Ikke så mye karisma, ikke mye håndbevegelse. Man får litt lyst til å ligge med han i elven også. Ja, ja, selvfølgelig. Man får jo lyst til å rive tak i den militærgreia og legge den i bakken og sette seg på. Ja. Ja. Så har han blitt spurt om skal vi danse. 30 år foreslår jeg til. Han må vente med det, ikke sant? Han må vente med det. Ja. Har du blitt spurt? Jeg har ikke blitt spurt om en dritt. Ja. Jeg har aldri spurt om noen ting. Ja. Konklusjon. Hei og Thomas, vi gleder oss til å se deg i elven. Du er kjekk og søtt. Kan du si elven? Elven? Vi gleder oss til å se deg i elven. Fornøyd? Elven, altså. Er det her, altså.